Victoria Mine, vi har akkurat spilt kamp mot Ammerud her I Amalie Skram idrettshall. Stillingen endte 63-85. Hva din kommentar til kampen? Nei, jeg synes det var veldig gøy å spille, og så synes jeg det var veldig gøy I starten når vi fulgte gameplan og at det funket med presset vi gjorde. Men så døde jeg litt ut etterpå, og så det var litt bølger da, kampen. Jeg så du fikk 6 poeng. Hvordan du fornøyd med din egen innsats? Ja, det jo alltid gøy å score, men jeg hadde noen enkle poeng jeg skulle satt. Men jeg fornøyd med egen innsats. Men så var det hun, Sigrid Hardy, hun fikk 33 poeng, hun rulte på vegne av Bergen Elite der ute. Hva skjedde der? Nei, Sigrid en energirik jente som ønsker å score og har en skikkelig vinnervilje. Nei, så hun hadde en god dag, hun kjempeflink. Du jo relativt ny på laget, og det har kommet inn flere litt eldre spillere. Hvordan det med dere litt nye og de eldre spillerne sammen? Jeg synes det et lag med veldig god veldig gøy sosialt. Vi gjør jo veldig mye på etter treninger og etter kamper og sånn. Så jeg synes egentlig, jeg merker egentlig ikke så mye aldersforskjell. Så jeg synes det veldig gøy. Takk skal du ha. Så får vi høre med Geir Bangstad, som trente denne kampen som vi har tapt nok en gang. Hvorfor tapper vi så mye? Nei, vi har jo et lag vi må bygge opp igjen på nytt, så vi har, som vi snakket om forrige kamp, vi har startet på nytt igjen etter at vi har fått inn en del av de tidligere spillere og noen spillere som nye for oss. Dette et langt steg I riktig retning. Vi får ganske mange skudd vi vil ha, vi bommer det, men vi får det vi vil ha. Skal vi konkurrere og vinne over Ammerud, så må vi treffe disse skuddene I starten av kampen. Så det blir litt ensidig guard-scoring. Vi må prøve å få noe inside, og det klarer vi med at Sunniva begynner å få litt selvtillit mot slutten av kampen. Så det også kjempepositivt. Vi venter at det vil nok ta litt over en måned til før vi der vi skal være. Sunniva Vik Pettersen den høyeste på vårt lag på 1,80. Jeg så at det var 5 spillere på Ammerud som var høyere enn vår høyeste spiller. Hvor mye utgjorde det I denne kampen? Ja, det utgjør at vi nødt til å kunne spille raskt, og vi kan ikke være så omstendelige og ta lang tid på beslutningene. Så hvis vi raskt på beslutninger, så kan vi slå størrelser, men da må vi faktisk være raskere enn de. Og det vi innimellom, men ikke jevnt over, og det ikke kontinuerlig for alle 5. Så vi går litt, og det hakker litt fremdeles. Sett fra mitt ståsted, så var det jo Makana Stone som var den store spilleren på Ammerud. Hvor viktig var hun på Ammerud? Hun åpenbart veldig viktig, og hun også, altså hun en trygghet for de I tillegg til det hun gjør, så gir hun en selvtillit og en trygghet til de andre spillerne. Og det gjør at hun er en viktig spiller. Jeg tror ikke hun så viktig at hun kan avgjøre alene. Så hvis vi klarer å treffe litt skudd og komme jevnere, sånn at den avstand som kommer ganske tidlig I kampen ikke der, så tror jeg at presset også vil øke på de andre spillerne. Men nå kan de spille med lave skuldre. Makana Stone gir litt av det, men også den ledelsen de får gir de også samme type lave skuldre. Ammerus Julia Heiden jo 1,90 høy, skårte 22 poeng og hadde, jeg tror hun hadde flere 3-poengere. Kommentar til det? Ja, vi klar over hun og treerne hun så vi hadde egentlig en plan. Vi klarte ikke å holde oss til det, og så fikk hun 3 veldig åpne ledige treer ganske tidlig I kampen, som vi egentlig skulle ha vært på. Når vi klarte å kompensere det, så fikk vi litt mer kontroll. Og så hadde vi noen, vi misset litt I forhold til hvordan vi dekker hun, som gjorde at hun fikk noen leie på og sånt. Så vi kan si at den 11-13 av disse poengene, det våre feil, og resten bra av hun. Du sa vår plan. Tør du å fortelle meg hva planen opprinnelig var? Plan, jeg kan si noe av det. Altså planen vår I denne kampen her å prøve å få ball ut av hærene til Makana Stone og doble de andre spillerne. Og så ønsker vi at når ball går inn, så skal vi gjøre det kompakt rundt spillet. Og når det gjør, men I tillegg være klar over hvem som kan skyte. Så når vi da gjør det kompakt rundt paint, altså rundt midten sin, vi så små som du var inne på, så glemmer vi at Julia Heiden kan skyte, så får hun stå helt ledig. Og det de treene snakket om som hun får, som egentlig ikke hun skal ha det. Vi har nå spilt 7 kamper og har tapt samtlige. Vil det fortsette sånn utover sesongen? Nei, som vi har varslet om og som vi har veldig klar over, vi trenger litt tid på å komme I, både bli skadefri og så komme bli samspilt.
Så jeg vil tro at slutten av januar så begynner vi å nærme oss ferdig restruktureringsprosess, hvis vi kaller det. Men vi har jo litt jobb å gjøre for å faktisk bli, ikke bare bli jevnt spillet med de andre, men faktisk vinne mot de andre. Takk skal du ha.